Sonic Poon. You can't do nothing. Oh! Du må si noe mer enn det, da. Jeg har ikke om jeg lider. Det er lydet min er ekte. Det kommer på hjertet. Ja, men du skal ikke sånn, da. Yeah, throw that plastic. Og så... Åh, feilet. Han har kunnet plinke, så... You know. Use that ass, bitch. Revenge. Scoops. Ultra... Oh! Okay, pow. Oh. Oh, snap. Hvordan å starte en ny EX-headbutt før han er ferdig med å snakke etter den nye EX-headbutten? Han sier at han også, it's okay. Etter at han har fått gikk, ellers. Why you wanna do it now? Okay. Det er greit. Start en ny en, da. Okay, jeg må få det først.